Vi skal lage en profil av kryssfinner som kan kunne henge på veggen, slik som dette. Først må du laste ned Artset på studentappen din, den lille appen. Skriv inn Artset. Du vil ikke ha en app som står åpne, du vil ha en app som står hent. Deretter åpner du Artset-appen og eksperimenterer deg frem med de forskjellige verktøyene. Du har forskjellige malingsutstyr, og du har forskjellige farger som du kan blande selv. Du har også flere funksjoner inne i verktøylinja som det er verdt å teste ut for å kunne få til litt spennende uttrykk. Du laster opp ved å trykke på firkanten med pila opp til galleriet ditt, Save Image. Her må du gi galleriet ditt tillatelse til å laste denne, og da vil du se at det ligger i galleriet ditt. Herfra så kan du laste det ned til der læreren har sagt at du skal levere det. Blant annet er det fint å levere på Teams. Neste oppdrag er å skjære ut profilen med vippsag. Da må du ha en papirmal som skal tegnes på treverket. Start med å klippe ut ansiktsprofilen. Legg ansiktsprofilen på kryssfinerplaten, tegn over. Bruk vernebriller og hørselsvern når du skal skjære ut med vippsag. Bruk læringspartner hvis du ikke har lyst til å gjøre det helt selv. Når du kommer til krappe kanter, så skjærer du først rett inn i den krappe kanten for at små deler skal falle av, og det blir lettere for deg å følge kanten. Neste oppdrag er å overføre Artset-bildet ditt til treverket. Når du er ferdig å skjære ut, heller du trelim på baksiden, gni ut med papir, stryk godt på profilen med fargesiden ned mot kryssfinerplaten, og skriv navn og klasse. Lim og tørke på 24 timer. Når du skal ta av papiret, trenger du en kopp med vann. Ikke ta for mye vann på fingeren, og i hvert fall ikke hell på. Gni med tommelen til du ser at papiret begynner å løsne. Dette er en tidkrevende prosess, så her må du være tålmodig for å få det til å funke. Gå over med papir til slutt for å få av de siste papirrestene. Vær forsiktig med å bruke negler. Da kan du få hakk som dette. Det kan bli en spennende effekt å ha navnet sitt på forsiden, men du ser at der synes ikke trykket, så hvis du ikke vil ha det, skriv navnet på baksiden, etter at du er limt på papiret. Når du skal pusse, så starter du på det laveste tallet 80 og går over til 120 etterpå. Du er ikke ferdig med å pusse før kantene er silkemyke. Her må du vise tålmodighet. Som en finner så bruker vi flytende vaselin. Hell litt på papiret og stryk over hele. Så ser du at det skinner.